er åpning for mange muligheter der, og fordi man spesielt i juryen, tror jeg, vil oppmuntre til bredde i repertoaret, til ting som vanligvis ikke kommer på plata, at det skal komme på gramofonplata og bli tilgjengelig den veien. Nå står det her, og det kommer til å skjønne hvem det er etter hvert allikevel. Her står det fra juryen. Prisen i åpen klasse går til årets fremste prestasjon, som forteller eventyr, slik at en opplever et strålende enmannsskuespill med et mylder av nyanser, sjarm, lyrikk, satire, vemod og ren lystighet. Alt dette H.C. Andersens eventyr inneholder spilles her frem med forståelse for menneskesinnet, kombinert med den høyeste virtuositet, signert Per Aabel. Ja, Per Aabel, nok en pris. Det har blitt mange i løpet av årene, men aldri for gramofon. Nei, jeg har ikke hatt noe videre gramofoninnspillinger. Jeg har gjort Petter og Ulven i sin tid, med Markiewicz som dirigent, men det er ikke blitt til det. Min far hadde jo mange morsomme plater, men han behersket jo det norske så godt. Han var jo ute fra landet og kunne komme med alle sine eventyr i dialekter, slik som jeg ikke har kunnet det. Nå har vel du lett for, jeg tror jeg snakket med deg i går, og da nevnte du at du assosierte gramofon med musikk. Og nå har du altså fått pris for gramofon. En spelmannspris, jeg synes det er festlig. Ja, du er jo en spelmann, du også. Ja, jeg har elsket musikk hele mitt liv, og jeg sitter og klunker på piano av og til. Men noen virkelig spelmann er jo ikke. Nei, vi ble enige om at det hadde med musikk i språket. Ja, ja, vil dere det så? Jeg har hørt mye av deg i årenes løp. Du har lest så vakkert, men jeg vil gjerne få lov å lese noe for deg som jeg har funnet fra Profeten av Khalil Gibran. Det må være skrevet om deg. Og der står det. Og en dikter sa, snakk til oss om skjønnhet. Og han svarte, hvor kan du søke skjønnhet hvis den ikke selv er din vei og din veiviser? Og hvordan kan du snakke om den hvis det ikke er den som vever din tale? Det var det deg. Det var vakkert, men det... Før du går videre, Rolf, så vil jeg gjerne her sende en takk til han som stod bak disse to platene, nemlig Dag Frøland, som hadde alt strevet med å lave det, og som hadde ideen til at dette skulle gjøres. Og jeg synes også her i godt selskap at jeg får lov å takke Nationalteatret, som ellers ikke tillater at det er opptak i teatret, men de sa jo, det får gå for denne gangen da. Og så ble det disse platene, og lykkelig er jeg over at det er gjort. Nå er det en pris, og det blir H.C. Andersen vi skal få høre. Ja, dere har jo bedt meg lese et lite eventyr. Jeg skal forsøke det. Får jeg stille tilbake?